Tusen takk. Hyggelig at du hadde tid til å komme. Ja. Vil du ha en kopp kaffe? Gjerne. Ja, nå slår jeg ned der nå. Men det var jo, det er jo veldig trist dette her da. Ja, du, ikke tenk på det. I begynnelsen var det drittrist, for da ble jeg skikkelig sur, for det var ikke marsipankake, det var ingenting, det var ikke blomster, og jeg fikk sånn skikkelig sukkersug da. Mens nå har jeg fått meg en sjokolade og sånn, så nå går det bra. Men for at det ikke var noen velkomst, ble jeg litt irritert på begynnelsen. Det går bra. Ja, ja, sånn. Ja, jeg håper du skjønner det. Jeg tenker på Gustavs begravelse. Å ja, nei, det må du ikke tenke på. Jeg kjente den engang. Jeg vet ikke om det er han, så det driter. Nei, men han, ja, han var jo en betydelig forfatter, ja. Så vi skal ha en stor og høytidelig begravelse. Så vi kunne jo kanskje snu dette her til det bedre. Du har jo så mye å by på. At jeg skal gjøre noe begravelsen? Ja. Ja. Og du tenker gratis at jeg skal gjøre det gratis? Ja, det er jo mer enn ære å få lov til å gjøre det. Ja. Gratis på mandag klokka 11 skal vi se, på søndag, ja, det er klokka 4, punkt 5. Mandag klokka 11 passer relativt dårlig, fordi at jeg har en event på Tusenfryd, en forestilling for Organization of Very Sick Children Up Here. Men ja, nei, det, men jeg skulle så veldig gjerne gjort det, så nå får jeg sånn dårlig samvittighet, men det er virkelig sånne ting jeg elsker å gjøre. For jeg er veldig glad i begravelser, eller sånn sett at du får... Men som sagt, tusen takk for at du spør. Ja. Jo da, men vi snakkes igjen. Absolutt. Ja. Ha det bra. Hei. Hei, hei.